Hallo! Mitt navn er Håvard Nordli Mathisen, og velkommen til en ny episode av Replay! I dag har jeg med meg som vanlig Daniel Lange, min co-host. Vi har driver YouTube-kanalene Alacho og Daniel Lange Plays. Husk å sjekke oss ut. Og Daniel, hva har vi på programmet i dag? Vi har blant annet dette, liksom. Wow! Det ser ut som mest komfortabel. Det der ser ut som mest komfortabel stilling jeg ever. I dag så har vi nemlig Just Cause 3, fordi det kommer snart. Sånn halvveis, vi ønsker at det kommer snart i hvert fall. Skal vi ha det nå da? Ja, fordi det ser så utrolig gøy ut. Men vi vil gjerne spille det. Ja. Så vi gleder oss veldig til det. Og Daniel, hvorfor gleder vi oss til det? Fordi det bygger videre på alt Just Cause 2 var, og det gjør ting mer perfekt på en måte. Og det er blitt bedre. Ja, fordi jeg husker jeg back in the day da jeg spilte Just Cause 2, så brukte jeg mye den der gripkroken, den er veldig kjent pupune. Det er eneste spillet som har klart å gjennomføre den gripkroken, føler jeg. Jeg pleide å bruke den veldig mye, og en av de kuleste tingene jeg husker jeg gjorde med den, er å feste gripkroken hjemme på flyplassen. Feste gripkroken i et fly, og bare vente på at det skulle ta, og når det tok av, så feste det i bakken, og så bare se det bare lette, og deretter bare gå rett ned i bakken. Ikke sånn at det sprenger på en måte, men bare at det... Det bare styrta, så bare, hva skjer nå, liksom? Som du på en måte drar en hund i halen og bare ser på at den prøver å løpe, liksom. Det var den beste sammenhengen vi hadde, som man på en måte kan relatere til. Men uansett, gripekroken blant annet er blitt oppgradert. Du har nå mulighet til å grabbe 4. Hele 4? 4! Så det vil si at vi kan ta tak i hodet til Daniel og feste det til en bil, og bare se på bilen bare kjøre av gårde samtidig som vi fester den i 3. Eller du kan ta tak i 2 kuler, feste det til personbil og se hvordan det går. Det ville faktisk vært jævlig bra. So gonna do it. Yeah, you're gonna do it. Yeah, men altså, det er ikke bare gripekroken hele dette greiene handler om. Det er nemlig et helt stort og nytt område å utforske. Ja. Med Dishi. For igjen så er det jo da en ny diktator som skal slås ned og som da ødelegger det samfunnet vi bor i. Mm. Og nå er vi igjen Rico Rodriguez som vender tilbake til sin egen hjemby, som da er Medici. Og vi skal jo da selvfølgelig bruke mest kreative, morsomme, kule måter og ødelegge diverse propagandastasjoner og baser fra denne diktatoren. Stemmer, stemmer. Og måten du kommer dit, måten du får det til, er litt opp til deg selv, fordi det er mye som kan ødelegges. Det er mye som kan, liksom, du kan fucke rundt som du selv vil. Det vi synes er litt kult med nå, er at det er ikke noe annet enn selve historien som er skripta. Nei. Så du kan egentlig bestemme selv hvordan du vil gjøre ting. Altså ja, det kommer sikkert situasjoner hvor du må fly et helikopter, eller du må fly et jagerfly for å kunne på en måte kjøre etter en person. Men måten å ødelegge ting på er aldri forhåndsbestemt. Kanskje ved våpen, men ikke hvordan du bruker våpenet. Nei, ikke sant. Så vi synes kinda cool. Så Just Cause kommer 1. desember 2015 til først og fremst til... 2016. Nei, 2015. I år? Ja, i år. Jesus. Til først og fremst PlayStation 4, men vi regner med, som de to forrige spillene har gjort det, at det kommer til PC etter hvert. Ja, for da kommer alle disse modifikasjonsmulighetene ut, hvor vi håper veldig sterkt at det kommer en multiplayer. Det gjør det helt sikkert. Hvis ikke, så kommer det en mod, hvis det kommer på PC. Ja, det var det jeg tenkte, at det kommer sikkert en mod til multiplayeren, for det gjorde det med på toren. Det gjorde det med toren. Og vi gleder oss utrolig mye. Vi gleder oss veldig mye, og det blir PC, og det er Square Enix. Vings ut! Vings ut! Er du klar? Ja, oh, yeah. Hvem er det du er nå, Alvar? Fry. Fry? Han heter Fry. Er han litt... Jeg tror det heter Fry. Er han litt svidd, eller? No! No! Ingen så meg. Ingen som tenkte at, hei, det er en gal mann som springer over alt. Vi bryr oss ikke om det. Det der er jo normalt. Ja, det er ganske normalt. Tror du han svidder hunden på seg? Jeg tror det er jeg også. Ingen som merker at han gjør det, liksom. Nei. Parkour! Halla, bitch. Bitch, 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 bitch. Oh! Damn! Ah, du knakk arm, altså jo! Brutale greier! Counter! Ja. Running! Knockout! Slow motion! Ja, jeg slo av natten, da ble han pissed. Nice. Carry? Se da på meg, se. Far over the misty mountains call. Fear and down. Okay, vent da. Da må du ned der. Se nå. R2, R2. Parkour! Eller, det der er jo mens. What? Halla, hva skjer da? Åja, nå er den etter deg. Åja, hva gjorde du nå? Headshot! Tror du han blir sur? Han er innocent.
Han overlevde det. Han bare, no fucks given. Zero fucks were given that day. Det er så brutalt. Det er så gøy. This. Da har du... Halla! Oi, det var vondt. Jeg tror det her også er litt vondt. Jeg tror du knakk ryggen hans i to et sekund der. Skal vi vise deg dansing? Ja. De begynner å skyte på deg nå, ja. Jeg har ikke gjort noe! Løp! En ting jeg ser i hvert fall ganske heftig her og nå, er at selve parkour-mulighetene dine, altså flyten i hele spillet, er forbedret med at du har... De har inkorporert flere faktiske parkour-bevegelser, og det er kult. With the real Slim Shady, please stand up! Jeg liker den måten man kan snike seg ut på. Da. Fordi før så måtte man liksom... Ja, ok, droppe ned. Droppe helt ned, og så klatre opp igjen, og så klatre på siden for å komme seg rundt og åpne. Ja. Det har blitt forbedret siden 3 her, faktisk. Down, bitch. Sit down. Det var den måten å falle på, da. Vel, han falt som en potetsekk. Han bare... Ok, jeg legger meg. Han bare... Ferdig, ja. Greit, jeg legger meg ned. Jeg legger meg ned. Det er masse forskjellige entry points, ja. Der tror jeg går opp på taket, ass. Jeg liker det. Kos meg. Parkour. Oh! Hey! Damn, brorsan! Sjekk dama! Hun bare... Oh, no! Han bruker armen sitt. Hva skjedde? Jeg tror ikke hun kan gå av toget. Nei, jeg skal ikke gå av toget. Jeg skal bare stå her. De så meg ikke. Stakkars lokomotivføreren. Lokomotivføreren bare, bitches! Nei, han bare, her våkner jeg i dag morges og skulle ta meg en kopp kaffe. Hadde jeg visst det skulle vært sånn, så hadde jeg holdt meg hjemme. Oi! Oi! Det er bra, jeg har reaksjonsender. Det gikk bedre enn forventet. Loading screens. Det er lenge siden jeg har sett i et Assassin's Creed spillet før. Fordi i Unity, hver eneste loading screen skjedde under cutscene. Mm. Men det lurer jeg på om fordi jeg installerte på SSD at det skjedde. Oi, han la ned. Det var jo dritsmart. Kom her da, kom her da. Parkour! Oh, nice. Legg deg ned. Jævlig bra. Jeg gir ikke å reagere liksom, det var nesten det. Silver Fox were given that day! Nå skal vi teste en ting, denne. Nå er jeg spent, Håvard. Ladies first. Kvinner og barn. Kan jeg i hvert fall tro at han er dev nå? Det er ikke en sjans at han hadde noen sjans. Au! Det hadde vært morsomt om de faktisk hadde fått det til at man på en måte... Kastet folk ut av vinduet og... Bøkte omgivelsen ja. Mer. Det hadde jeg likt veldig godt. Kan du kaste den ut av vinduet nå? Det er det jeg håper. Se hva her! Han ligger der! Han ligger der! Snakkes liksom! Wow! Det ser ut som mest komfortabel. Det der ser ut som mest komfortabel stilling jeg ever. Skulle de her ikke er multiplayer, ass? Ja, jeg vet det. Assassin's Creed Syndicate er kun singleplayer-opplevelse. Og det er på en måte litt bra, fordi da får de fokusert mye mer på singleplayer-opplevelsen i stedet for å bry seg om multiplayer. Og det tror jeg egentlig kan være bra for spillet. For det har vært litt sånn... Meh, de forrige spillene. Men igjen da. Oi! Oh! Skjer da, gutt. Halla, brorsan. I rumpa! Jeg tror du stakk han bakfra. I did! Gå opp på taket. Gå på taket. Jeg skal det. Nei, men det var ikke ganske. Ellers så skal du ikke det. Shhh, jeg har det. I got this, don't worry about it. Ja, men jeg har lyst til å bare gå opp stigen, liksom. Så er ikke det mulig, det har vært så lett som det ikke kan. Jo, men det er litt vanskelig, fordi det er så, hele parkoursystemet er så komplisert. Ja, det er nesten det er, litt for komplisert. Ja, det er vanskelig å gjøre veldig enkle ting, på en måte. Så lenge du holder deg i snikemodus, så kan du bruke Eagle Vision så mye som overhovedet mulig. Med en gang du beveger ut av snikemodus og inn i sånn parkour-freerunning-modus, så er det begrenset. Da ble 16 den. Stemme. Er du klar for dette? James Bond-style? Surprise, motherf***! Oh! Det tror jeg ikke de var, da. Ja, ok. Greit, da. This is Sparta! Åh, endelig! Åh, der er det å snakke om! Der er det å snakke om, da.
snakk på oss, liksom. Ut i vannet. Ja, ja, ja. Da har vi spilt Assassin's Creed Syndicate litt rann. Håper dere likte det. Vi er moro. Hva synes du? Det jeg skal spille mer når jeg kommer hjem. Du synes det var så fengende? Jeg vil ha mer penger. Du vil ha mer penger? Håvard har samlet opp masse penger. Yeah. Så vi har spilt Assassin's Creed Syndicate. Sjekk det gjerne ut. Det er kommet ut. Det kommer 23. På PlayStation 4 og Xbox One. Det kommer til PC senere i oktober. Faktisk. Så denne, i løpet av denne uken? Nei, november mener jeg. Ja, så i løpet av neste uken. Neste uken, ja. Thumbs up! Og nå videre til de andre nyhetene. Daniel, du har alltid drømt om å være rockstjerne, har du ikke? Du kjenner mine indre drømmer, Håvard. Du kjenner mine indre drømmer. Jo da. Guitar Hero Live, folkens. Guitar Hero Live. Er det ute nå? Som er ute nå, faktisk. På diverse plattformer som PlayStation 4 og Xbox One. Og alle disse sulamittene. Og vi liker det veldig godt. Ja, det ser veldig bra ut. Spesielt det faktum at du kan spille på en scene foran et live publikum. For tidligere så har det bare vært animerte figurer. Og det har jo da Activision, som er utvikleren av spillet, gjort en drastisk endring av nå. Ja, nå kan du faktisk spille, og du ser reaksjonen til et ekte publikum on the fly. Det vil si at du går på scenen som denne karakteren og skal begynne å spille. Så ser du kamerapanerer utover det magiske publikum. Og inn og frem og tilbake. Og det er faktisk tilstedeværende. Og de buer på deg hvis du gjør det dårlig. Og de heier på deg hvis du gjør det bra. Ja, hvis du gjør det bra. Guitar Hero er en serie som jeg har på en måte spilt ganske mye av opp gjennom tiden. Du har til og med laget en serie, eller en video. En video om det, som ble flagget fordi copyright musikk. Så ikke sett ut på YouTube. Da Daniel var ny på YouTube, da visste han ikke så mye om det. Jeg var ung. Guitar Hero Live ser utrolig fascinerende ut, til motsetning til de andre spillene som er i serien. Fordi nå er det også en ny og pimpa gitar, som ser enda mer naturtro ut. Med 6 forskjellige knapper. Det vil si at de knappene som du vanligvis har på toppen, som vanligvis er 5, er nå splittet i 2. Det vil si at det er 3 rader, og så er det splittet i 2. Så du har 3, ja. Du har 6 knapper. Fancy, det blir vanskelig å koordinere. Nei, fordi det blir mye lettere. Fordi gitarspilling er jo sånn opp og ned, litt sånn som andre ting. Så spillet er nå allerede ute. Det koster 800 kroner, og det er fordi du får med en gitar. Det er ikke bakoverkompatibel, som vil si at du må kjøpe all musikk på nytt. Men det er blant annet kommet en Guitar Hero TV, hvor det ruller og går musikkvideoer hele tiden, hele døgnet, 24 timer i døgnet. Det har du mulighet til å spille. Det er veldig kult. Det har du. Og alle de spillelistene med all musikken blir oppdatert liksom kontinuerlig, så du får tilgang til ny musikk hele tiden. Det neste vi har lyst til å nevne er nemlig VRC5. VRC er en serie som holdt på over mange år. Så lenge jeg kan huske. Ja, og har vært liksom et av de spillene som har liksom stått fremst på markedet når det kommer til rallyspill. Men i år så har de visst nok feilet ganske heftig ut av anmelderen på Gamer.no. Han sier at ok, i år skal visst nok spillet ha blitt bygd opp fra bunnen av. De skal ha hatt eksperthjelp og fått fysikken, spillfølelsen, alt det er på plass. De skal ha brukt et helt år og flere 100 ekstra utviklere. Ja. Men tydeligvis så er det noe som har feilet en eller annen plass. Men likevel så gikk det. Ja, ifølge vår anmelder på Gamer.no. Uansett, men jeg vil gjerne trekke fram et kommende spill som er i utvikling, og du kan få kjøpe nå og være med på hele utviklingen. Det er nemlig Dirt Rally, som er det neste spillet til Codemasters. Som jeg skal love deg at Daniel spiller sinnssykt mye av allerede. Jeg spiller det veldig, veldig mye. Jeg er heftig imponert med alt. Det er et simulasjons-rally-spill. Det vil si at alt er supervanskelig, og du føler at hvis du virkelig får det til, så får du det virkelig til, men hvis du gjør en liten feil, så går det rass. Så er du ute å kjøre, basically. Er det sånn BeamNG Drive? Ja! For det er ganske gøy, for det er veldig sånn, hvis du føler deg helt, hvis du bommer på et hopp, så er du liksom helt ute å kjøre. Ja, nesten, det er ikke helt der. Det er sånn, hvis du bommer på et hopp, så bare kommer du kjørende opp og bare, oi, og så lander du på tredje akkurat ut av ruta. Ja, nei, BeamNG Drive blir på en måte litt annerledes, fordi BeamNG Drive har en ganske unik fysikkmotor. Som du kan endre selv. Ja. I motsetning Dirt Rally. Ja, fordi BeamNG Drive så er allting softbox-simulasjons-kollisjonsgreier. Mens i Dirt Rally så er det fortsatt en type softbox-simulasjons-kollisjonsgreier, men det er litt mer arcade, men det er fortsatt heftig mye simulasjon. Og i VRC så er det vel, ingenting. Tydeligvis, ifølge vår anmelder på Gamer.no. Som egentlig vi bare siterer. Men uansett, hvis dere vil virkelig sjekke ut et heftig rally-spill som fortsatt er i utvikling, du kan kjøpe det allerede nå på PC og være med på utviklingen og få alle disse oppdateringene mens det utvikler seg. Kjøp Dirt Rally. Da er det en fanboy. Litt. Altid vært fan av Codemasters. Okay. I'm a fanboy. Så da begynner vi nærme oss slutt av dagens program. Vi håper selvfølgelig dere har likt det. Men før vi avslutter så har vi en liten nyhet til dere, og det er den
splitter nye oppdateringen av Xbox One Interface, som heter New Experience, kommer nå endelig til konsolen. Microsoft har gjort en hel renovering av konsolen og kommer seg endelig, og jeg sier endelig, du får det med nok hva du vil, vekk fra Metro-utseendet som de bruker i dag, som har vært fullt på Microsoft siden Windows 8. Ja. Og det er så deilig å se den nye, dere kan se bildet bak her, på hvor fantastisk deilig det egentlig er å se forskjell og få en skikkelig oppdatering, og bare hele greia ser fantastisk ut. Og med det selvfølgelig også bakoverkompatibilitet. Jeg synes det høres veldig kult ut, fordi det er så mange som har spurt om dette bakoverkompatibiliteten. Ja. Jeg klarer ikke å si det ordet for sitt. Fordi folk bruker tusenvis av kroner på kjøpespill til hver konsol. Ja, de gjør det. Og nå kan du endelig spille opp til 100 titler on launch, og du kan til og med bruke gamle disker. Det var en bruker som fortalte oss at de sa på E3-messen tidligere i år at alle Xbox 360 disker skal være mulig å spille. Vi vet ikke om det skjer med en gang oppdateringen kommer, eller om det skjer etter hvert med tiden, men diskene fra 360-en din skal være mulig å bruke. I dag, vi spiller din på en tirsdag, det kommer ut selvfølgelig på fredag, og da vi er så overrasket over alt det PlayStation har lansert med sin konsol. Vi vet ikke hva det er, men vi tar det i neste program. Men i dag på tirsdag, den 27. i 10. har Sony også en stor lansering av sine fantastiske nye ting, og vi gleder oss å se hva det faktisk er, og vi håper du likte det. Og for en liten honorable mention så vil jeg gjerne trekke fram at Batman har kommet tilbake på skinnen igjen etter 4 måneder etter at PC-versjonen gikk helt i dass. Sier du? Ja, fordi det var horribelt ut fra alle internets kroker. Sier du? Sier jeg. Så, og Reddit. Og Reddit. Og sikkert alle andre type spill. Og 9gag. Og Gamer.no. Ja. Så uansett, Batman, The Arkham Knight var horribelt. Og nå er de da kommet med en ny oppdatering, var det ikke det det var? Ja, de har jo hele tiden oppdatert det egentlig. Men nå kommer den store skinnende pakken som skal gjøre at allting blir feilfritt. Som avgjør om vi har en fremtid innenfor Batman-spill med denne utvikleren nå, eller om vi må se en annen som tar over og får en ny lisens, sånn at de kan bære Batman-skillsen videre. Altså, egentlig så var ikke de tidligere Batman-spillene noe problem, fordi det var Rocksteady som utviklet de selv til PC også. Men, nå er det ikke det. Nå var det ikke det. Og hvis vi skal se et nytt spill fra Batman i nærmeste årene, så må det her gå bra. Ja. Og i tillegg, hvis du ikke har sjekket ut The Park, hvis du liker skrekkspill, så kom det nettopp ut, så sjekk det gjerne ut. Yeah. Og med det så ønsker vi å takke for dagens program. Jeg er Daniel, med meg har jeg Håvard. Eller Lars-O, husk å sjekke ut YouTube-kanalene våre, det er veldig viktig. Vi setter for øvrig også veldig pris på om du har lyst til å gå på din Facebook, eller Twitter, eller Instagram, eller hva som helst, og legge ut denne episoden og dele den og fortelle det du syns. Som til dine venner, tagg det gjerne med hashtag replaygamer, for eksempel. Ja. Enkelt og greit. Og så fortell oss gjerne det, og del det gjerne med bestemor, hunden din, mora din, faren din, alt du egentlig har lyst til, og søstra din, for den saks skyld, hvis hun ikke er gaming. Send en mail til kongen. Ja, han også, han er veldig viktig. Ja, vi vil se deg skrive til kongen. Sitter. Men hvis du har noe du har lyst til å si til oss, hvis du har noe tilbakemelding, gjerne skriv det under i kommentarfeltet, så tar vi hånd om det. Og vi gleder oss til neste episode. Yes. Ha det bra!